Men tilbake etter det som for dere ikke var høstferie, men for meg på grunn av familien var det. Dere har forhåpentligvis hatt tid til å lese litt. I dag skal vi prate om e-post-aksessprotokoller. Men før vi gjør det, så skal vi bare smitte inn noen pensum på hjemmesiden, bare for å påpeke noe der. For det første så står det jo nevnt de tingene. Velkommen! Som dere skulle lese på, litt om operativsystem og prosesser og filsystem. Men det jeg tenkte jeg skulle minne om, det er at i læreboka vår så er det noen ting som er tatt ut. Så 4-7 er tatt ut, 7-3 til og med 7-5, og hele kapittel 9. Så kapittel 9, det var vel news-tjeneste som ingen bruker lenger i det hele tatt. Som er en trist sak. Men uansett, så relatert til det vi skal prate om i dag, så ser dere at en del av pensum faller bort. Så de verktøyene som er nevnt i læreboka, Qmail Pop og Qpopper, begge de to er ut. Fungerer veldig dårlig. Så verktøyene så skal vi bruke noe annet. Det dere skal lese med selvfølgelig selve protokollene Pop og IMAP, det er det jeg skal prate om og stig på. Men ja, uansett, jeg tror den der lista med unntak er komplett nå, men det kan jo lønne seg, og hvis jeg kommer på noe lurt som også bør vekk, så kan det være lurt å sjekke av og til. Ja. Jeg tror jeg bare vi begynner å prate litt. Ja, Oblig 3 om Samba og så videre, det tar vi etter pausen. Så nå tar vi en mjuk avrunding av det vi hadde om e-post. Dere har jo jobbet, noen av dere er kanskje ferdige, og andre jobber kanskje fortsatt med det å sette opp en e-postliste. Du har lekt dere litt med SMTP i den grunn, det å sende e-post. Det vi skal gjøre i dag er å lese e-posten. Så det jeg begynte på nå, det var for så vidt introduksjonen. Og så skal vi lære POP3 like godt som vi kan HTTP. Vi skal også kunne kommandosette som protokollen bruker. Og det er et veldig enkelthet, så det går veldig greit. Når vi kommer til IMAP, så er jeg snill og grei med dere. Dere slipper å lære kommandosettet, fordi at det er større, mer komplisert å teste med Telnet. Så der skal vi bare lære om hvordan det fungerer, altså hvordan det skiller seg fra POP3. Og så til slutt så må vi nevne litt om sikkerhet. Og nå må dere huske på at nå snakker vi ikke om misbruk, altså open relays og spam-problemer og sånne ting. Nå snakker vi sikkerhet ved selve lesingen av e-posten. Kun det. Så ja, SMTP det er som sagt levering av e-post. Det har vi snakket masse om. Og den der e-posten den kommer da inn på en server, eller egentlig bare en datamaskin. Og i prinsippet så ligger det da på harddisken til den datamaskinen. Så skjønner jo dere at Google har et litt større oppsett, så de har ikke én liten harddisk på én liten maskin. De har 100 000 eller 10 000, jeg vet ikke hvor mye de bruker på e-postmaskinene sine. Og så er det dedikert litt forskjellig hvordan de overlapper hverandre og sånn. Men poenget er at det ligger i prinsippet på en datamaskineplass. Og da kunne man logge seg inn på den maskinen og lese det. Dere kan jo gjøre det på deres egen server. Logg inn, og så bruker dere MUT, sånn som jeg har gjort et par ganger. Og da leser dere faktisk de filene som er på maskinen. Men det er utrolig tungvint, og det skalerer ikke i det hele tatt. Så det man gjorde var umiddelbart å lage protokoller som gjorde at man kunne prate med den serveren som hadde fila di, og lese den på din egen datamaskin. Og nå til dags så betyr det selvfølgelig din egen mobil, din egen laptop, og på den maskinen som du har stående hjemme og nede i labben, og hvor man har lyst til å lese det her. Så det gjør vi med de protokollene, og da er det POP3 og så IMAP vi snakker om. Webmail, det høres ut som en helt annen ting, men webmail bruker de samme protokollene som vi gjør når vi bruker en klient. Og når vi snakker om klient, så snakker vi om et e-postprogram. Og vi som, det her har jeg sagt før, vi som er en voksne som har jobb i næringsliv og offentlig, vi bruker Outlook-programmet, nesten utelukket. Fordi at det er det som er standardisert på i Microsoft-verden. Mens kanskje noen andre bruker Thunderbird. Jeg bruker i hvert fall det for hobby-tingene mine. Jeg jobber for frivillige organisasjoner og sånn, så setter jeg opp alle kontoene på Thunderbird og blander ikke det inn i jobbmailen min som står på Outlook.
Men uansett, den der webmailen, den kjører alltid IMAP. Så det rett og slett bare et webgrensesnitt som prater IMAP. Og du kan skrive det i PHP hvis du vil. Du kan selvfølgelig skrive det i Python, du kan skrive det i .NET, det går for det samme. Du kan utvikle den nettsiden i hvilket som helst språk du vil, og så er det et bibliotek som lar deg prate IMAP til den webserveren. Så derfor så fokuserer vi ikke på webmail. Vi installerer ikke noe webmail-system i det kurset her. Vi kunne godt gjort det. Hvis dere skal gjøre det, så anbefaler jeg Roundcube. Det er en av de som er relativt moderne og har et greit grensesnitt med litt sånn dynamikk og sånn, så det fungerer bra. Prøv å styre unna Squirrel Mail og de litt utdaterte løsningene som finnes rundt det. Så Roundcube er fint hvis dere har lyst til å prøve. Det er bare å installere det og konfigurere det opp og kjøre det på serveren hvis du har lyst. Ja, her var det ingenting nytt bortsett fra det firetallet bak IMAP. Og de her nummerne betyr egentlig bare hvor langt de har kommet. Så POP3, der slutter utviklingen på versjon 3. Og POP3 skjer det ingenting mer med. Det er egentlig en protokoll som vi kunne ha slettet. Men det er noen få gamle enheter der ute som fortsatt støtter bare POP3 og ikke IMAP. IMAP 4, den har stabilisert seg på, eller IMAP har stabilisert på versjon 4. Jeg har ikke hørt noen rykter om at det kommer noe nytt. Den har den funksjonaliteten du trenger. Og dere vet at det som er erstattet e-post for de fleste av oss, det er en eller annen form for messaging eller chatting eller hva dere vil. Om dere nå bruker Messenger eller om dere bruker noe annet, det er ikke så nøye. Men det er det som har erstattet mye av det som vi brukte e-posten til før. Så det jeg vil at dere skal sitte igjen med, på følelsen at jeg allerede har sagt det her flere ganger, men vi gjentar det igjen, det er hvordan det fungerer, hva som er de store forskjellene. Så POP3 er en veldig enkel protokoll, hvor den laster ned meldingene fra serveren til din maskin. Du kan godt si at de popper de ned. Og når du har lastet de ned, så er det du som har ansvaret for dem. Altså det er ditt e-postprogram som er autoritativt. Og det er jo veldig greit hvis man har bare én datamaskin. Det er veldig tungt hvis man har mange. Det har man fiksa delvis ved at du kan markere en melding som lest. Er det noen av dere som har satt opp POP3 noen gang i et e-postprogram, altså ikke på en server mens man har sittet i Thunderbird eller et eller annet og lagt inn POP3? Det er i hvert fall én som nikker, jeg har gjort det. Da får du ofte en del spørsmål. En av de spørsmålene er, skal du la en e-posten bli liggende på serveren? Og det er jo fint, for da har du faktisk et arkiv på serveren. Det er ikke sånn at alt blir liggende lokalt på den ene maskinen. Det som du da må holde styr på, det er hvorvidt meldingen allerede er lest. Og det gjør de med denne unike identifikatoren. Så det fungerer relativt greit med POP3, altså. Det som er dårlig der, det er søking, for eksempel, er upraktisk. Og på en måte alle de tingene. Søking, delvis nedlasting av e-poster, som IMAP har svart på. Men de har på en måte løst litt av det problemet med at e-posten blir lastet ned. Det som en del gjør feil, da, det er at hvis de ikke huker over denne la en melding bli liggende på serveren, og så har man plutselig en mobiltelefon og en laptop, så vil de konkurrere da, om hvem som klarer å laste den først. Så hvis mobiltelefonen din laster den først, og så sjekker du med laptopen, så vil du få beskjed om at ikke det ikke er noen ny e-post, for at de ligger på telefonen. Så POP3 er, styr unna det hvis dere kan. POP3 er veldig fint hvis du vet at det er bare én klient, og det skal bare putre og gå. Hvis du skal for eksempel bare lage et program som laster ned e-posten og gjør et eller annet. E-post er for så vidt en veldig artig kanal for å kommunisere mellom forskjellige system. Det er en del avanserte løsninger der, hvor du sender en e-post som inneholder nøkkelord, og så skjer det ting. Noen av dere har kanskje vært borte i sånne feilrapporteringssystem, hvor du sender bare e-posten inn, så får du tilordnet en ID, og så kan du bruke all kommunikasjon videre der, kan gå basert på den ID-en og nøkkelord i e-posten. Men uansett, POP3, robust, utdatert, effektivt, enkelt å drifte, men utrolig tungvint for oss som har masse forskjellige klienter, og for oss som har behov for å søke. Spesielt søking er en krise.
Og hvordan kan du søke i all e-posten hvis ikke du har den, for at den ligger på forskjellige enheter og så videre. Så ja. Det vi må kunne er altså kommandosette til POP3. Og så er det noe som heter tilstander. Og det er egentlig ikke så veldig komplekst. Poenget er bare at i begynnelsen så må du identifisere deg, akkurat sånn som på en del andre tjenester, så du kommer opp med brukernavn og passord. Når du er ferdig med det, så er du i en transaksjonsfase hvor du bestemmer alle de tingene som skal skje. For eksempel om du skal slette en melding, og så skjer hele operasjonen til slutt når du gjør selve oppdateringen. Og det gjør at du har en viss kontroll med ting som foregår. Hver gang du gjør en eller annen kommando, så får du en statusmelding etterpå. Og der er det ingen koder. Dette er kanskje den enkleste protokollen. Enten så er det OK med et pluss foran, eller så er det error, R med minus foran. Og så kommer det alltid en eller annen forklarende tekst bak. Så da gjenstår det bare kommandosettet som passer inn på én slide. Fryktelig enkelt. Så de to første er for å logge inn. Du sier user fullt av brukernavnet ditt, enter. Og så sier du pass fullt av passordet ditt, enter. Og så får du beskjed om, om det var godkjent brukernavn eller passord. Den der APOP, det er rett og slett en litt mer avansert måte å logge inn på, hvor passordet ditt er delvis kryptert. For det dere legger merke til her er at når jeg sender passordet mitt her, så sendes det i ren tekst. Så hvis du for eksempel er på et åpent trådløst nettverk, og du bruker POP3 uten kryptering, så flyr det passordet ditt. Så alle andre som er der og lever og snoker i trafikken kan få det med seg. Så kommer de tre kommandoene vi bruker mest. Det er for å liste ut de meldingene som ligger der inne. Så kan du hente en melding med retrieve. Så dette er en forkortelse hele veien, ikke sant? Fire bokstavers. Så har du dele for delete, altså for å slette en melding. Og så har du topp for å hente ut starten av meldingen. Tenk deg at du har en melding som er på, fordi at den har et digert vedlegg, og så har du bare lyst til å se starten av den, så kan du bruke topp. Hva heter den samme kommandoen i HTTP? Jeg sjekker at dere ikke sovner helt. Ok, men da tar vi en liten oppsummering da. Hva heter de tre viktigste kommandoene i HTTP? For å hente en nettside. Ja, dette er ikke bra. Kom igjen. Ja, get. Thank you, det var en. Og vi skal sende inn et skjema. Hva bruker vi da? Eller vi skal laste opp et bilde med HTTP. Da kan vi ikke bruke get, for den støtter bare parametrene i URL-en. Nei, ok. Men det var post. Ok, så get og post, det er de to viktigste kommandoene vi bruker i HTTP. Men for å bare vite om en side har endret seg, så har vi lyst til å hente ned headerne på en side. Head. Så topp og head har samme funksjonalitet. Greit? Ja, hadde ønsket at dere husker get og post. Kanskje dere ble litt tatt på senga nå, men uansett, for å avslutte hele skiten så sier vi quit. Og der er vi ute. Dette skal vi teste etterpå. Jeg skal bare prate ferdig om IMAP, og så tar vi en test og ser om det fungerer. Så IMAP. Den gjør jo akkurat det samme. Den lar deg lese e-posten. Men forskjellen er at tilstanden, den viktigste forskjellen er at tilstanden og alle e-postene ligger lagret på serveren. Det betyr at krasjer mobiltelefonen din, så kan du sette opp mobiltelefonen på nytt, og du kan fortsette å lese e-posten akkurat der du var. Du kan ha 43 laptopper hvis du vil. Du kan sette opp webmail hvor som helst, lage en nettløsning som leser e-posten din. For alle e-posten og tilstanden til e-posten, om de er lest, nye, eller av og til om de er sletta, men tatt vare på en søppelbøtte, det står på serveren. Og det er så åpenbart, jeg skrev det jo ikke her engang. Men i tillegg da, så går det her hakket kjappere, fordi at den forbindelsen til IMAP den er oppe hele tiden. Mens en POP3, den
Neste gang du gjør en ny kommando, så vil den koble til på nytt. Og det kan gjøre ting litt tregt. Og POP3 er ikke glad i at flere er tilkoblet samtidig. Men det måtte jo IMAP løse, fordi at forbindelsen er oppe hele tiden. Så hvis det da kommer en ny forbindelse mens telefonen din er på, og du vil sjekke med laptopen, så må den håndtere at flere er koblet til. Og det går også helt fint. Og så skjønner IMAP vedlegg. Det betyr at du kan, ja, før da, når datatrafikk var veldig dyrt, så var en av de viktigste tingene man gjorde på mobiltelefonen sin, det var å huke av at mobiltelefonen skulle ikke laste ned store vedlegg. Det betyr altså at du fikk opp e-postlista di, og så kunne du klikke inn på e-posten og du fikk den opp, men den lastet ikke ned vedlegget før du aktivt trykket på det. Mange telefoner er sånn fortsatt, fordi at vedlegget kan være veldig, veldig store i forhold til alt det andre du gjør. Så IMAP er utrolig god på det, at den faktisk skjønner hva e-posten din handler om, og er bygd opp av. Der kom det viktigste poenget da, med tilstand, det kom på neste side. Det andre du kan gjøre er å sortere e-posten din, og da mener jeg ikke tagging, sånn som du gjør på Gmail og de andre webløsningene, men rett og slett ha flere bokser. Og hvis dere har automatisk spamfiltrering, så har dere selvfølgelig en spamboks, som de fleste har, og så har du den vanlige inboxen din, men du kan sette opp masse typer filtrering på IMAP. Og det finnes egne språk da, på IMAP-serveren for å gjøre det der, og det skal vi hoppe elegant over. Søking, det har vi allerede snakket om. Det er noe av det vi liker aller mest med Gmail. Jeg har ikke testet hvor bra det er på Hotmail, men jeg antar at de løste det også ganske bra. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall en ting som på en måte er et kjempesalgsargument for de som er store e-postbrukere, og det er de, som sagt, de fleste som jobber i en eller annen bedrift. Og det som har vært interessant er hvordan det her har endret seg med introduksjonen av Gmail. Når du hadde Outlook, altså programmet Outlook, for bare 5 år siden, så var søking utrolig dårlig implementert. Det var utrolig tregt, og det var utrolig avhengig av å på en måte putte de rette mapper, for da kunne du i hvert fall gå inn i den mappa, og så kanskje du fant det. Nå til dags fungerer Outlook på samme måte som Gmail gjør, at det er en gedigen indeks over all teksten som er i e-posten din. Så søker du gjennom den, så får du opp treffa med en gang. Så det er heldigvis at Gmail har skubba på Outlook. Denne IMAP-en den kan selvfølgelig utvides, og det er litt derfor den ikke har kommet noe lenger i versjonshåndtering heller. Både IMAP og POP3 tillater deg å sende e-post ved at de snakker SMTP indirekte. Så det finnes en SMTP-submit-profil. Hva er ulempene med IMAP? Det er litt avansert. Kanskje å ta litt hardt i å si at det er meget avansert. Men det er i hvert fall vesentlig mer avansert enn POP3. Og det betyr at det er litt vanskelig å implementere det. Men nå skal jo vi slippe det. Vi skal jo bare bruke det. Og ja, ikke sant? Yes, vi slipper det. Og jeg vil si at nå er det sånn at alle e-postklienter støtter det godt. Men 10 år tilbake så var det fortsatt masse problemer med IMAP. Det var vedlegg du ikke kunne få opp, og e-poster som ikke ble vist, og masse styr. Men nå er det selvfølgelig etablert. Det er gammel programvare det her om, eller protokoll. Ja, den siste tingen, det er jo at det er ikke noe du kan på en måte drukne serveren i arbeid da, hvis du vil, hvis du setter i gang store søk. Og det her også har man løst på et litt snedig vis i mye programvare så har man satt bort søket til en egen server. Det er jo det Google gjør. Så selve indeksen hvor man søker gjennom, den behøver ikke gå på samme server hvor e-posten ligger. Så da kan du ikke få den der overbelastningen. Men det er noe av og til man merker at det henger. Altså POP3 henger på en måte aldri. Får du ned meldingen, så er du ferdig. Du har den lokal på maskinen. Det tar et 100-delt sekund å få opp den meldingen som ligger der. Men går du inn på Outlooken din eller Gmailen din, så er det av og til det fortsatt henger. Vi må nevne litt programvare. Ikke mye.
Og som sagt, Qmail Pop 3 og Qpopper som læreboka snakker om, det skal vi hoppe elegant over. Det som er interessant, det er hva har vi der ute av e-posttjenere, altså access-tjenere, som støtter IMAP, som er open source. Og det er blitt en ganske fin, lang rekke. Den lista her inneholder en viktig aktør, Exchange til Microsoft, som åpenbart ikke er open source, men som alle som har et Microsoft-miljø bruker. Og Exchange, den er jo ikke noe dårlig i det hele tatt. Den snakker Exchange-protokollen selvfølgelig, men den støtter også POP3 og IMAP. Så det betyr at sånne særinger som meg da, før jeg innså at jeg bare måtte gå over til Outlook-programmet, jeg kunne sitte på kommandolinja på en Linux-server og lese e-posten min som lå på Exchange. Jeg satt bare opp MUT til å snakke IMAP i stedet for til den. Så det er ikke noe, altså Exchange er en kjempebra server. Ikke noe gærent med den i det hele tatt. Men hvis du ser borti fra den, så er resten her open source, og alle sammen er gode. Jeg har ikke noen... Ja, den IBM sin er heller ikke open source, men Courier, Cirrus, Dovecoat og University of Washington sin IMAP, alle de er store, gratis IMAP-tjenere. Så vi skal prøve Dovecoat sin, men bare POP3-delen av den. Ja. Hvis du setter opp det her da, det er derfor jeg har den siste kommentaren, for jeg må bare huske på det selv. Hvis du setter opp støtte for IMAP, så må du også passe på hvilket filformat de forskjellige serverne tjener. Støtter, unnskyld. Dere husker kanskje, nei, dere husker det helt sikkert ikke, men helt i begynnelsen snakket jeg om Qmail kunne lagre e-posten i to format. Enten som mbox eller mailer. Det var ikke mange som husker det. Nei, men det er greit. Så mbox, hvordan fungerte det? Det var én fil hvor alle e-postene ble dyttet inn i. Dere husker den der filen var mail username, vi kan ta den opp etterpå. Det er en tekstfil hvor alle e-posten blir dyttet inn i. Mailer, der er det motsatt. Der er det en fil per e-post. Ja, skal vi ta det argumentet nå? Fordeler og ulemper med det når vi først prater om det. Når du har en fil da, så er det veldig fort å finne den ene filen. Du vet nøyaktig hvilken det er. Det er ikke noen operasjon å finne den. Og det går veldig fort gjort å hive på ting på slutten av den. Men la oss nå si at du har en sånn fil som blir veldig, veldig lang. Særlig hvis man har masse vedlegg. Så kanskje den filen har blitt på, jeg vet ikke, 50, nei, kanskje ikke så mye, men 15 gigabyte kan fort bli på en sånn fil hvis du har masse vedlegg og sånn, ikke sant? Tenk på at du har masse små tilsendt. Og så åpner du den da i et eller annet e-postprogram, om det nå er MUT eller noe helt annet. Og så går du inn og så sletter du en e-post midt inni der. Det er en veldig, veldig tung operasjon. For da må du finne den e-posten inni der, må du fjerne den, og så må du skrive filen på nytt. En fil på 15 gigabyte. Ikke gunstig. Har du mailer hvor en fil er lik en e-post, ja, da sletter du bare filen, ferdig. Ulempen med det der mailer-opplegget er, for det første så må du jo søke for å finne filer, og for det andre er at det kan bli veldig, veldig mange filer i en mappe, som gjør at filsystemet blir tregt, og det er en maksgrense der. Så det har man selvfølgelig tatt hensyn til ved at man kan ha undermapper og så videre. Men uansett da, når du velger en av de her, så må du passe på at hvis tjeneren støtter mailer, så må du sette opp SMTP-serveren, i vårt tilfelle Qmail, til å levere i mailer. Støtter den bare mbox, så må du lagre i mbox. Sikkerhet? Ja. Vi skrev altså user, altså kommandoen i POP3 hvis vi ser borti fra IMAP. Så kobler du deg til med telnet for å teste, så skriver du user, og så username, og så skriver du pass, og så password i klar tekst. Det er ingen kryptering i det hele tatt. Det sendes altså sånn som det er. Og hvis ikke du gjør noe som helst, så er det veldig, veldig fort gjort å miste passordet ditt. Og det som er ulempen er at veldig ofte så er passordet ditt knyttet til mange annen aktivitet. Det er gjerne det passordet du har for å faktisk logge inn på systemet. Det er ikke et eget e-postpassord, for det blir for mye for oss å huske.
POP3 har som sagt prøvd å løse det litt ved at de har den APOP-en, hvor det rett og slett betyr at når du sender passordet, så er det hasha. Det er kryptert litt, sånn at det ikke går i klartekst. Men siden du vet hvordan, altså de som kjenner protokollen vet jo hvordan POP3-serveren dekrypterer det, da kan de gjøre det samme. Så det har på en måte kommet så mye lenger enn at en som er veldig lite kyndig får det til. Ikke får det til. Det er noe som heter SASL, som jeg aldri husker hva det står for. Det står på neste side. Simple Authentication and Security Layer. Det er rett og slett et rammeverk for å gi krypteringsfunksjonalitet til masse forskjellige protokoller. Så noen av de her har det innebygd. Og noen av de støtter også det som vi er vant til fra HTTPS, som er Transport Layer Security, eller Secure Socket Layer. Men uansett, det er den vanlige krypteringsmekanismen som du har i HTTPS. Og så det siste du kan gjøre er rett og slett å kryptere selve forbindelsen, og det er det læreboka snakker om, å sette opp en kryptert forbindelse med S-tunnel. Så målet her er å passe på at hvis du setter opp noe sånt som det her noensinne, så pass på at enten bør støtte kryptering via SASL, eller at du har kryptering i programvaren. Det er det mange som allerede har. Sånn som du får POP3 med en S bak, eller IMAP med en S bak. Og hvis ikke du har noen av de tingene, så hiver du opp en S-tunnel foran programvaren. Og det der er litt kult. Den her S-tunnel som læreboka prater om, den setter også opp en kryptert forbindelse for hva som helst. Det betyr at du kan sette opp S-tunnel til å stå og lytte, så kommer det en eller annen som kobler seg til, samme hva det er, og så sendes det en ukryptert videre fra S-tunnel til programmet bak. Så i det tilfellet hvor læreboka prater om det, så er det for e-post, men det kunne vært for hva som helst. Så du kunne da, hvis du hadde hatt lyst, kjørt Apache bak S-tunnel i stedet for å la Apache håndtere det selv. Apache, HTTP-serveren som vi har prøvd, den har jo innebygd mod SSL, så den trenger ikke det. Men S-tunnel er et artig verktøy i alle fall. Hva er poenget? Jo, det er egentlig så enkelt som at du burde aldri sette opp POP3 eller IMAP ukryptert. Du burde alltid bare tilby den krypterte varianten. Nå vet jeg at det der fortsatt er litt vanskelig å få til å fungere. Mange spesielle telefoner sleit vanvittig med å få til den krypterte forbindelsen. Nå med de siste telefonene jeg har testet på, så fungerer det veldig, veldig bra. Men i utgangspunktet så bør du altså sette opp uten støtte for vanlig ukryptert forbindelse. Fordi at det er så veldig lett å miste passordene sine. Og da er det vel tid for å teste. Ja, her står det noe om SASL. SASL er litt sånn som S-tunnel, at det rammeverket kan du bruke til hva som helst. Test time. Ja, det er mye morsommere enn å stå og prate. Men jeg vil veldig gjerne at, sånn som jeg testet nå med HTTP, hvor dere ikke husker så mye som jeg håpte, men også med POP3, at dere har på en måte husker litt av det her kommandosettet, sånn som dere kan prate det, og så husker dere forskjellene mellom POP3 og IMAP, og så har dere fått med dere her med sikkerhetsaspektet, at det er en veldig rask måte å faktisk rote bort passordet sitt på. En annen ting med det her da, som ikke mange tenker på, men som jeg oppdaget når jeg drev med drifting, det er at angriperne kan jo bruke POP3 for å gjette på passord. Dere husker at vi installerte, i hvert fall noen av dere, installerte en for å beskytte SSO. Nå har jeg helt jernteppet. Hva installerte vi? SSO-guard. Ja, det gjorde vi. Takk. Det var så enkelt at jeg ikke husket det. SSO-guard. Den kan faktisk også beskytte POP3. For det du ser er at det kommer masse forbindelser forsøk på POP3, nettopp bare for å gjette passord. For du får jo beskjed hvis du ikke gjetter, hvis du har feil passord, så får du jo error. Har du riktig passord, så får du bekreftet at det er riktig. Og siden det samme brukernavnet passordet brukes til mange andre ting på en server som regel, så har det et problem. Så derfor så skal man være litt obs på det.
Ja. La oss ta domeneshop da. La oss først begynne med de som et eksempel. Hvis dere slår opp på hjelpa til domeneshop, så får dere beskjed om hvordan dere setter opp e-post. Og de har to servere eller domenenavn for henting av e-post. En for POP og en for IMAP. Man kunne tenkt seg at det var samme servere, men dere vil se at for POP så har de satt opp to servere. For IMAP så har de satt opp litt flere. Og der er det jo, der må jeg forresten si en ting, at en IP-adresse behøver ikke tilsvare en maskin. Jeg vet ikke nøyaktig hvordan domeneshop har satt opp, men det gir i hvert fall en indikasjon på at de har en mye større tilbud på IMAP enn på POP. Og hvis dere nå har en konto hos domeneshop, så kunne dere ha satt dere ned. La oss ta POP. Jeg har ikke sagt noen portnummer, men vi vet jo at på Telnet så kan du bare gi navnet i stedet for. Og da får vi de vanlige svaret her, ikke sant? Da er vi har en forbindelse til popdomainshop.no, bla bla bla, og de kjører Dovecoat, som er det samme som vi skal kjøre. Og så kan du si user, whatever, eller i hvert fall nesten. Og da får du selvfølgelig beskjed om at det der gikk jo ikke så veldig bra. Nå har ikke jeg tenkt å teste med noen konto som jeg har, for som dere ser når jeg skal vise det her, så må jeg også vise det i klartekst. Så jeg gidder ikke bytte passord etterpå bare for å demonstrere her i timen. Derfor så gjør vi det her med en testbruker på vår egen server. Quit, kanskje? Hvis dere tar IMAP, og da må dere knytte til en annen portnummer også. Og da får vi opp et litt annet svar, og sier han fra de forskjellige tingene som han kan. Så denne klarer å prate revisjon 1 av IMAP 4, og så har han SASL-støtte. Og så har den her borte, Start TLS, som den kan, hvis du bruker den, så vil den sette opp en kryptert forbindelse. Og så har den da støtte for Authentication Plane, som betyr at du også kan sende passordet i klartekst hvis du vil. Så dere ser at Domainshop, de tilbyr fortsatt de her ukryptert, men de tilbyr selvfølgelig de samme. Skal vi se om vi klarer å komme ut av den her da. Det er alltid litt vanskelig. Det kommer ut. Timeout, kanskje. Quit. Så hvis vi nå kobler oss til IMAP S, så har vi nå en kryptert forbindelse startet på. Men jeg er innmari dårlig på å prate krypteringsalgoritmer. Så nørdete er jeg ikke. Så hvis du skal gjøre en testing med krypterte forbindelser, så må du bruke OpenSSL. Jeg har et bokmerke på hvordan du gjør det, men bare husk det da. Hvis du skal teste kryptert forbindelse, så går det ikke med Telnet. Hvis ikke du er et autistisk matematikk-geni. Ja. Portnummer. Ja, de krypterte forbindelsene er på 900-tallet. 993 kanskje, og 995. Vi skal sjekke den opp til øyeblikk, og så de ukrypterte ligger nede på 100. Lurer på om det er 110 for POP 3. Men vi husker at det ligger lagret i services. Så POP 3S. Ja, så her har vi POP 3S på 995 og IMAP S på 993. IMAP 2 den brukes ikke lenger. Og vi sier... Hvor har vi den nå? Ja, ok. Så IMAP 2 er det samme som IMAP 4. Det står her, til og med kommentaren. 143. Og så har vi 110 her oppe på POP 3. Vi ser til og med at det er satt av plass til POP 2 hvis det er noen som bruker det. Men uansett, de her portnummerne for POP og IMAP, det er ikke sånn som vi husker, men vi kan godt ha en sånn liten følelse med at de lave nummerne på 100 er ukrypterte, og de på 900, eller faktisk på 990 etterhånd, er de krypterte.
Ok, skal vi prøve en gang å gjøre det her? Da har jeg en... jeg har opprettet en bruker som heter Per. Og han har et veldig enkelt passord som dere kan få lov til å se. Han, Per, han har ikke sudotilgang, så det er ikke så farlig om dere bryter dere inn som han akkurat nå. Skal jeg bare slette det der raske der. Ja, hvis vi tar... Nå er jeg jo på den maskinen her da. Hvis jeg prøver å koble til POP3, så får jeg beskjed om at det går ikke. Kobler jeg til HTTP, så svarer den jo veldig fint. Det forteller jo bare at jo, vi har en HTTP-tjene som går her. Vi har jo installert Apache alle sammen. Men vi har ikke installert noe POP3 enda. Og som sagt, læreboka den snakker om Qmail POP3, og den snakker om Qpopper, og ingen av de fungerer. Det er jo litt irriterende. Sånn, ja. Så da skal vi ta en tur til Aptitude. Og den Dovecoat, den støtter masse rart. Den støtter IMAP, den støtter POP3, den støtter SIV, som er rett og slett filtrering av e-post, som vi snakket om tidligere. Men vi skal bare ta den, POP3. Tralala, det burde ikke ta så lang tid. Eller, you never know. Ferdig. Og da er det vel sånn at den... Ja, den så veldig fin ut, den. Ja. For moro skyld så... Ja, ja. User, Per. Password, veldig vanskelig. Per, underscore, LPC 160. Og så får vi den der. Internal error, refer to server log for more information. Og den der får du rett og slett fordi Dovecoat er satt opp litt sikkert. Og det ene den ikke tillater som standard, det er at vi sender passordet i klartekst. Den nekter oss å gjøre det. Og den andre den ikke er så glad i, det er at man har gruppetilgang til e-post og så videre. For å gjøre det her enkelt, så har jeg notert for dere, jeg kommer til å legge det her på Facebook senere, men jeg har en sånn liten tips til dere her på POP3. At, og så står det bla bla bla, at vi må ha de her to tingene der, i en som heter localconf. Og det tipset der er jo fint, for dette betyr at jeg også slipper å gå rundt og huske det, ikke sant? For det blir litt for mye. Localconf. Så den forteller at vi skal ikke deaktivere plain text authentication, og vi skal ha en gruppe for å få tilgang til e-posten. Og skal gjøre sånn. Og grunnen til det her er selvfølgelig at hvis du ser på innholdet på var mail, så er gruppa til de filene mail, så du må si fra om det. Nå burde vi hatt noe e-post til han der. Test 2. Der har vi bittelitt rann e-post der inne. Hvis vi har lyst, så kan vi se på den filen, bare for å sjekke at den... Den ser jo ikke noe fin ut da, for nå har jeg jo sendt e-postene uten noe emnefelt og sånne ting. Men du ser vi har to e-poster der. Og så kan vi jo prøve en gang til å koble til... Ja, vi måtte kanskje ta en reload for at det skal virke.
Det är alltid spännande att bara göra sånt ting, men av och till så går det bra. Per LPC 160 list. Två styck. Det står størrelsen på det. Retrieve 1. Och då får du rätt och slett e-posten akkurat sånn som den ligger på filsystemet med headerne, och så kommer den blanke linja, och så kommer kroppen, och så kommer det sista punktummet som avslutar meldingen. Det här är ju rätt och slett resultatet av SMTP-protokollen. Alltid en blank linje med sitt punktum till slut. Okej, den säger att melding 1 är markerad för att slettes. Hvis jeg nå tar en quit, så kobler vi inn igjen, og da må jeg dessverre ja, så forsvant den. Og den der quitten som jeg gjorde, den kjører en update. Hvis jeg hadde bare drept forbindelsen der uten å kjøre quitten, så skulle meldingen vært der. La oss prøve det en gang til. Del 1. Dere ser jo forresten nå at jeg slettet melding 1 i stad, der oppe. Og når jeg tok lista nå, så står det melding 1 igjen der. Så før de fikk denne unike identifikatoren, som denne ikke viser til oss, så kunne du aldri vite. Ja, du slettet en melding, og så bare endret alle samme nummer. Jeg slettet melding 1, og så ble melding 2 nummer 1, og så på en måte hadde du null kontroll. Det har de som sagt fikset hvis vi hadde brukt det her nå. Skal vi se om jeg kan... Nå prøvde jeg å, å avslutte Telnet uten å ta en quit, uten å ta den oppdateringen. Og hvis da dette var snilt med meg, nå så ligger meldingen der fortsatt. Hvis ikke så... Ja. Så det jeg prøvde å illustrere er at du først så logger du inn. Det er den... tilstanden hvor du driver med autentisering. Så har du transaksjonstilstanden hvor du driver og gjør ting. Du sier fra at du skal slette en melding og så videre. Og så skjer oppdateringen når du avslutter. Hvis du ikke gjør den der oppdateringsgreia, så vil ingen av tingene du har gjort faktisk skje. Så selv om jeg skrev delete 1 litt lenger oppe, ja, dere ser det jo faktisk. Så fordi at jeg ikke tok quit, så ble ikke meldingen slettet. Så hvis jeg prøver en gang til nå, deler 1, og så tar jeg quit. I det øyeblikket jeg kjører quit, da kommer du til, update-fasen, hvor det faktisk blir slettet. Så hvis vi logger inn enda en gang nå, så er det helt tomt der. Ja, vi kan gjøre det. Det er greit det. Null messages, greit. Hvis vi nå ser på selve filen, så ser vi at den er tom. Det eneste som ligger i den er en, ja, dere ser så vidt, don't delete this message. Det er bare rett og slett en beskjed til oss at selv om den filen her er tom, så er det veldig fint at den faktisk finnes, for at det her e-posten til Per blir lagret hvis det skulle vært noe. Og da har jeg testet nok. Så hvis dere er sånn at dere på en måte klarer å huske hvordan det fungerer med POP3, og skjønner at IMAP fungerer på samme vis, men at tilstanden og meldingene blir bevart på serveren, og at IMAP støtter søking og flere innbokser og så videre, og at dere er litt bevisst på sikkerhet og sånn, så har jeg på en måte nådd frem med mye av det jeg ønsker. Men hvis dere er like tomme da, som det spørsmålet på HTTP, så er jeg jo ikke fornøyd da. Nei, vi tar en pause, og så prater vi om litt forskjellig etterpå. Promise.